Hei, mitt navn Kristian, eller Klekkefeil som har kalt meg på YouTube. Jeg startet med YouTube fordi jeg alltid har vært litt sånn stille og rolig person. Jeg hadde lyst til å utfordre meg selv til å snakke mer da. Alltid vært litt nervøs når jeg snakket for en stor forsamling, så da tenkte jeg at YouTube ville være en ypperlig plattform å bruke. Og det har det absolutt vært. Jeg føler jeg har blitt mer tryggere på meg selv, blitt mer spontane snakker, og at jeg snakker mer foran folk da. Det hele startet med egentlig at jeg spilte masse forskjellige typer spill. Alt fra Portal til Assassin's Creed, Antichamber og sånn. Og så gikk jeg over til Minecraft. Fokuserte kun på Minecraft en periode. Men nå har jeg da valgt å kutte ut det, og satse kun på FIFA. Det det spillet trives best med å spille når jeg ikke recorder. Da falt det litt naturlig da å fokusere på det. Jeg kjører Road to Glories, Karrieremodus, Wagers, ja, pakkeåpninger, funnet frem en par klipp, som jeg håper at akkurat du til å gå inn på kanalen og ta en titt, og kanskje trykke på abonner-knappen. Jaha. Dette er jo ikke mål! Det er ikke mål! Dette er ikke mål! Men det er jo ikke over! Ja, der var han over. Ronaldo. Kommer nå, Ronaldo! Der står det 1-1. Herlig! Kom igjen! Selv til tilbake. Yes, kom igjen, far. Jeg gir meg en blåla for en gang selv! Ja, det var en liten smaksprøve på hva som på kanalen min. Så håper jeg at vi ses i en video på kanalen min i nær fremtid. Så er det bare å si som jeg sier på kanalen min til neste gang. Ha det bra!